Nei, hva vi forventer å finne, Mathias, hva forventer vi å finne, det er ikke så lett å si. Fordi det er faktisk litt overraskende hva vi finner og ikke finner. Her er det Amerikamjølke. Ja. Jeg heter Mathias Andreasen, og jeg jobber for Nina sammen med Anders Often, som står her ved siden av meg. Og vi jobber med et prosjekt som heter Tidlig Varsling, hvor vi går rundt og registrerer fremmede arter. Både helt nye arter, som ikke er funnet i Norge før, men også arter som har spredt seg i den norske naturen. Min oppgave er først og fremst å registrere de arterne som Anders han finner. Der bruker jeg en høyprecisjons-GPS som heter R2, som jeg har i sekken min, og registrerer det via en app på helt ned under 2 cm nøyaktighet. En bitteliten Canada gullris. Den har rødhylen. Her har vi blankmisk nå. Ja. Her er det jo faktisk enda en svartlisteart. Og her fant vi ett individ av platanlønn. Og så vokser den sammen med spisslønn. Spisslønn er snill og hjemmehørende art. Platanlønn er en sentraleuropeisk art. Og problemet med platanlønn og fordi spisslønn er at den vokser litt raskere. Den setter mer frø. Så den på sikt så konkurrerer platanlønn ut spisslønn. Og konkurrerer også ut mye annen skogvegetasjon hvis det blir mye annen. Der er rundt. Nature shows me, makes me talk.